Hjertelig velkommen til det som dag 3 av Main Event. Men det ikke bare Main Event som skal spilles i dag. Vi skal ha Ladies Event, vi skal ha Senior Event, vi skal ha dag 2 av Thor Hansen Open. Dette rett og slett en fantastisk dag for poker i Bratislava, og her har det vært et inntog av nordmenn. Kjetil Flåten, du står ved min side, og et felt med over 900 mann i Main Event i en ny by, i en tid der euroen koster et sted mellom en halv og en hel årslønn. Det ganske imponerende. Veldig imponerende, og det gikk over mine tips. Så det her må være meget godkjent for alle involverte. Det synes jeg gøy. Altså, jeg tok en ordentlig oppsummering på slutten av dagen i går, hvor jeg så litt rundt på bordene. Jeg fikk litt stemningen av hvor man egentlig lå. Og dette er jo en fase av turneringer hvor vi kanskje er litt profilløse ofte. Det ikke tilfelle i år. Nei, ikke akkurat. Jeg kikket litt gjennom listen jeg også, for jeg har jo på en måte kun sett TV-bordet. Og det er helt enormt, altså. Det er så mange at å begynne å ramse opp blir nesten for dumt. Jeg skal nevne ett navn. Det er vel mannen jeg tror chipleader, uten at jeg har sjekket det med tellingen etterpå, men Kayan Mokri. Han satt på rundt 2,3-2,4 sist jeg så. Han en spiller som skaper ganske mye liv og røre, kan vel trygt si. Han skaper mye liv, og han har lovet oss et show i dag også. Så Kayan, han både utrolig dyktig og en fæl spiller å ha ved bordet, men han også opptatt av å ha det gøy mens han spiller og by på litt show. Jeg satt ved siden av Henrik Todesen i går. Nei, jeg satt ikke ved siden av han, jeg sto ved siden av ham. Og han satt jo da en til høyre for Kayan Mokri med relativt smal chipstack. Han sa at dette ikke bare første gang, dette andre gang. Jeg sitter akkurat i denne posisjonen i NM nå på kort tid. Han gjorde også det i Gardermoen. Hvor vanskelig er det, og hvorfor er det at man mister så mye spillestyrke når man har slike typer bak seg? Du slipper ikke til i pottene, rett og slett. Og i hvert fall ikke sånn som for Henrik Strell, som hadde lite sjetonger. Da er du litt kneblet med det også. Og for Henriks skuffelse så har jeg hørt snakk om at han har faktisk fått setet til høyre for Kayan i dag også. Det er ikke sant, på ny trekning? Det er i hvert fall det jeg hørte, så får vi se om dette viser seg å være tilfelle, og ja, da kan du snakke om å ha uflaks med trekningen, for å få det 2 dager på rad, det er ikke særlig gøy for Henriks del. Men altså, nå snakker vi en 1/138 sjanse. Om det rett til høyre, men i hvert fall på Kayans høyre side, og det er... Ja, nå også Henrik en av de beste pokerspillerne vi har i Norge, så er det noen som kan få det til, så er det jo han, men jeg er helt sikker på at han hadde ønsket seg et mye bedre utgangspunkt enn det han har i dag. Jeg vet ikke helt, ja. Vi befinner oss på et kasino med sånn treffrate, så er det kanskje greit å prøve seg på andre ting enn poker her også etter hvert. Vi skal i hvert fall prøve å finne det bordet til Mokri når vi skal starte i dag, slik at vi kan få action fra starten, men ellers så har vi andre profiler. For det første, vi har mange kvinner fortsatt med i denne turneringen, og det er ikke bare jenter som har snublet langt i turneringen, dette er ordentlig gode jenter som har kommet langt, og ofte kommer langt. Ja, vi ser det hvert år egentlig, og det er kjempegøy. Jeg håper virkelig vi får en eller to eller tre av de inn på finalebordet, for det er mange av de er utrolig flinke, altså. Og det høres kanskje ut som at det er overraskende, men det er jo egentlig ikke det. Det er ikke overraskende, men vi har jo hatt en lang periode hvor det er for få jenter i toppen. Ja. Og vi har hatt kanskje et utvalg av 3-4 som har hatt spillestyrken til å spille seg inn til et finalebord. Nå er det langt flere. Det er det, og de er i undertall. Så sånn sett så har de jo tallet mot seg, men det er flere av de som holder følge, altså. I tillegg så har vi noen profiler. De som så på i går kveld så jo at vi har en Davy Vatne som kjemper om å komme seg inn i penga. Jeg skal være ærlig og innrømme at det hadde vært en enorm prestasjon hvis Davy hadde klart det. Jeg tror faktisk han kommer til å få det til, altså. For Davy, han har tydelig jobbet bra med pokerspillet sitt de siste par årene. Jeg tror du har mye av skylden, så jeg tror han har sett mye på deg. Ja, men da får jeg si takk det samme til Davy på en del andre områder i så fall. Ja, det skal virkelig jeg gjøre også. Snakk om å være en mentor. Det blir en fantastisk dag her fra Bratislava. Vi gleder oss som bare det. Jeg har nok troa på at når Kayan Mokri går inn som chipleader på dagen, så er han storfavoritt til å avslutte dagen som chipleader. Hva sier du, Kjetil? Ja, det er få som forvalter en stor chipsack bedre enn Kayan. Men han får tøff motstand, altså. Det er mange veldig dyktige pokerspillere helt i toppen, og også de som kan jobbe seg opp dit. Det er bare å glede seg. Her blir det pokerkunst.